Du hører på Nyhetsuka på Studentradioen i Bergen. Operasjon Dagsverk, eller mer kjent som OD-dagen, blir arrangert 1. november i år. Skoleelevene lander rundt og donerer en dagslønn til en organisasjon som støtter ungdom i andre deler av verden. I år er det KFK, KFM, Global som får pengene. De skal gå til palestinsk ungdom for at de skal få en bedre fremtid. Men organisasjonen Med Israel for fred mener at pengene går til en organisasjon som fører en anti-israelsk politikk og oppfordrer til boikott av OD-dagen. Med oss for å ta debatten har vi Frida Gjørholmen Andresen, leder av OD, og Konrad Myrland, leder av Med Israel for fred. Velkommen. Tusen takk. Vi kan starte med deg, Andresen. Kan du fortelle om hva OD-pengene i år går til? Ja, årets prosjekt jobber med å støtte palestinsk ungdom for en bedre fremtid. Og dette gjør vi nettopp gjennom traumebehandling for palestinsk ungdom som har vært i fengsel, slik at de kan komme tilbake til skolen eller ut i arbeid. Vi jobber med at jenter og gutter skal få de samme mulighetene i det palestinske samfunnet, og at ungdom får kunnskap om sine rettigheter og verktøy til å påvirke samfunnet. Ja, Myrland, hvorfor er årets OD-dag problematisk? Det er mange grunner. Det første er jo at alle mottakerne, både den norske KFK, KFM Global og deres palestinske partnere, alle går inn for bred økonomisk boykott av Israel. De støtter alle ekstreme politiske krav som vil innebære at verdens eneste jødiske stat blir borte og erstattet av arabisk stat nummer 23 og muslimsk stat nummer 58. Og det er ekstremt problematisk at krefter i det palestinske samfunnet som har en slik agenda blir styrket. Det svekker jo de kreftene i det palestinske samfunnet som ønsker en løsning der man lever side om side i fred med israelerne. Og så har man også sett at man legger opp til en kampanje med masse foredrag på norske skoler som vanlig i forkant av Operasjon Dagsverk Internasjonal Uke, og der er det jo grunn til å tro at det blir en veldig ensidig informasjon, både utifra det som vi har sett både skriftlig materiale og filmmateriale som Operasjon Dagsverk bruker. Derfor får det også en negativ effekt i Norge, at det skapes mer falske inntrykk av Israel enn det som allerede er i Norge. Andresen, hva tenker du om det Myrland sier her? For det første så er det viktig å huske på at dette er en kampanje og et prosjekt som vil foregå i Palestina. Selvfølgelig må vi snakke om Israel når man snakker om Palestina, men man kan ikke legge hele fokuset over på Israel. Derfor er det mange som opplever at vi har en ensidig fremstilling på konflikten. Det har og er ikke vårt syn på det. Vi har hele tiden ønsket å fremstille dette på en nyansert måte, slik at ungdom i Norge kan ta et selvstendig valg om de ønsker å delta på OD eller ikke. Og dette skal være et prosjekt som alle kan stille seg bak. Det handler om ungdom. Det handler om å gi ungdom verktøy til å påvirke egne liv på en fredelig, ikke-voldelig måte, og det burde alle kunne stille seg bak. Men forstår du kritikken til Myrland? Vi samarbeider med en organisasjon som har et boykottstandpunkt. Det stemmer. Det har vi aldri lagt skjul på. Vi samarbeider alltid med nye organisasjoner. I fjor samarbeider vi med Naturvernforbundet, hvor de har en tydelig politikk på at de synes olje i Norge er et problem. Men OD-kampanjen handlet om olje i Nigeria. Vi har ingenting vi mener om olje i Norge, akkurat som vi ikke støtter boykottstandpunktet til KFK og KFM Global. Myrland, dere vil jo at mange skal droppe OD-dagen. Hvorfor vil du det? Nei, vi vil jo at flest mulig holder seg vekk fra årets Operasjon Dagsverk, for det vil styrke de kreftene i det palestinske samfunnet som har maksimalistiske krav som gjør en fredsløsning umulig. Vi reagerer veldig sterkt på at Operasjon Dagsverk presenterer filmer med en ung palestinsk jente, 12 år gammel, presenterer henne som en fredsaktivist, og så finnes det da klipp på nettet der hun roper fra elven til havet skal Palestina bli fri. Og det er altså et palestinsk kamprop for at Israel skal bli vekke. Så jeg føler jo, det er jo veldig, det må være veldig vanskelig for lederen av Operasjon Dagsverk å oppleve at et så godt prosjekt som har vært i 50 år blir
misbrukt. Jeg føler at det er KFUK, KFUM og deres palestinske partnere som misbruker dette til en politisk kampanje. I forrige uke så la Operasjon Dagsverk ut en 15-16 minutters lang film der det kom en serie anklager mot Israel uten at israelske stemmer kommer fram overhodet. Men sånn det, unnskyld, Milan, unnskyld meg, Milan. Ja, pengene skal jo gå til å bedre situasjoner til ungdommer i Palestina. Er ikke dette her en... Vil ikke dette virke positivt for en eventuelt freds... eller en løsning på konflikten? Nei, fordi man støtter krefter som jobber for krav som gjør det umulig å få en løsning. Altså, KFUK og KFUM i Palestina skriver på sine nettsider at retten til å vende tilbake er hellig. Den kan ikke forhandles bort. Og det er dette kravet fra palestinsk side om å flytte millioner av palestinere inn i Israel som gjør det umulig å få til en løsning. Og det har vært helt selve... Men dette er heller ikke det prosjektet handler om. Ja, da kom Andreasen... Nei, men i hvis jeg kan fullføre det, altså i søknaden så skriver KFUK og KFUM Global at de skal involvere palestinske ungdom i Free Palestine-kampanjen. Og går du inn på... og ser på hva Free Palestine-kampanjen handler om, så handler den om boykott, og den handler om å fremme de politiske synspunktene til KFUK og KFUM, som altså innebærer rett til å vende tilbake. Ja, Andresen, altså, MIF mener jo at organisasjonen som får pengene har som mål å boykotte Israel. Er du enig i det Myrland sier? Vår samarbeidsorganisasjon i Palestina og samarbeidsorganisasjonen i Norge jobber med boykott, men det er likevel ikke en del av vårt prosjekt. Vårt prosjekt er... altså det jeg nevnte tidligere, rettighetsopplæring, likestillingsarbeid og rehabilitering av ungdom som har sittet i fengsel, sånn at de kan komme seg tilbake i hverdagen og ha en tro på en fredelig, ikke-voldelig fremtid. Og det er utrolig viktig, og hvis man ikke klarer å se at man må jobbe med palestinsk ungdom sånn at de skal få en tro på fremtiden, så er det veldig vanskelig å diskutere det her. Vi har et prosjekt som ikke handler om storpolitikk, det handler om fremtiden til ungdom. Og det at vi bruker Jamal Jihad, som er en ung palestiner, hun er 12 år, snakker om fred, jobber for fred, sprer sitt budskap over sosiale medier, er bare et symbol på hvor viktig det er at ungdoms stemme blir hørt i fredsarbeidet. Fordi ungdom er faktisk fremtiden. Ungdom er her og nå, og er en utrolig viktig ressurs å fokusere på. Man kan ikke glemme ungdom i fredsarbeid. Det er... Ja, da kan man ikke tro på en fred, da. Myrland, det her... Janet Jihad jobber også for boykott. Hun viser frem kart der Israel ikke eksisterer. Og tenk på hvilket signal det gir for palestinske ungdommer som kommer inn i lokalene til KFUK og KFUM i de palestinske områdene og ser for eksempel kart og geografiske former der Israel er fjernet. Og så vet de at dette får støtte fra Norge. Det beste signalet som palestinerne tilknyttet KFUK og KFUM i Palestina kan få fra Norge er nettopp det at det var mange i Norge som protesterte mot prosjektet fordi at dere står så knallhardt fast på kravet om rett til å vende tilbake som ødelegger. Det var mange i Norge som reagerte sterkt på at dere vil boykotte verdens eneste jødiske stat. Men Myrland, det er det beste signalet. Det er dette signalet som kan komme fra Norge. Det her er jo elevtinget som har valgt hvem som skal få pengene til hodet. Er det riktig at en annen organisasjon blander seg inn i et demokratisk valg som elevorganisasjonen har tatt? Ja, det er jo helt vanlig politisk arbeid at man protesterer på vedtak og aksjoner som andre organisasjoner gjør. Så det, og jeg synes at dette er jo en veldig fin øvelse for norske skoleungdom nettopp i å innse at dette er en konflikt som de må sette seg mer inn i. Kanskje det er sider ved denne konflikten som ikke kommer frem i norske medier eller i skolen, og at de ser på dette fra forskjellige kanter. Se filmen som Operasjon Dagsverk la ut i forrige uke. Les MIFs kritikk av filmen. Og det er jo det som skaper læring og som kan skape engasjement, sånn at det tror jeg bare er sunt. Andresen, hva tenker du om det her da? At norsk ungdom, eller at man mener at det blir litt for ensidig informasjon, at man må få litt bredere informasjon om saken før man kan ta et valg, om man faktisk vil jobbe på hodedagen? Ja, det største flertallet som er med å støtte MIF,
og støtter MIF i kommentarfeltene, er voksne mennesker som er langt utenfor ODs målgruppe. Og de oppfordrer å boykotte ungdomsengasjement er nettopp grunnen til at OD er så viktig, og nettopp det vi jobber for, at ungdom skal ha større del å si. Vi mener ikke at folk bare skal jobbe på ODagen, de skal få informasjon gjennom vår kampanje, for å så ta et eget valg om de ønsker å delta eller ikke. Da ønsker ikke vi at voksne mennesker sitter her og nekter ungdom og oppfordrer ungdom til å boykotte OD før de i det hele tatt har hørt foredragene våre, hørt den informasjonen vi ønsker å gi ut til skolene. De skal selv ta et selvstendig valg, og at man ja, oppfordrer boykott før man i det hele tatt lar elevene høre all informasjonen, er ja, rett og slett hårreisende. Dette må dessverre bli siste ord. Da skal vi si tusen takk til Frida Gjørholmen Andresen, leder av OD, og Konrad Myhren, leder i organisasjonen Med Israel for fred, for at du kunne bli med oss i dag.